Ja. Fordi jeg hadde referert til de knivstikkingsepisodene, og det var jo bare løgn og greier. Jeg var jo nesten på kanten til at han trodde jeg var syk og måtte sende meg bort. Det som litt rart at jeg går hos helse ukentlig da, og følger opp dette her. Ja. Jeg har stått på antibiotikakur. Jeg har en bunke med en 30 sånne kompress. Jeg har hydrokortison og antibiotikakrem på cella. Til og med de som på besøk har sett de stikkskadene. Ja, Unni har jo sett dem. Ja, han som jobber her, han har ikke fått med seg det da, så da skriver han heller at det løgn da. Men det helt sjukt. Ja, ja. Så det jo, nå skjønner jeg hvorfor jeg ikke fikk prøveløslatelse eller 2/3 eller gå på lenkesoning da. Men jeg har jo fått avslag på. Ok. Men dem, de har ikke lagt til, vet du... Skal de kommer ikke for lenge, eller noen sånne dumheter med ditt straff? De prøver å fare livet. Ok. Politiet hadde ringt hit på fredagen og sagt at de skulle ha et avhør av meg på onsdagen, eller nå til onsdagen. Så sier jeg at da får de ta det med min advokat. I stedet for å gi dem tilbakemeldingen, jeg har sagt at de får avfalle tid som passer med advokaten min, så har de sagt til politiet at det jeg ikke interessert i. Va? Så de måste ju vända sig till din advokat och så tar hon det med dem. Ja, nej men fängslar bara svart om att har bara vill lite på det jag sagt och sagt att jag inte var intresserad i ett avhör. Att de heller fick ringa advokaten. Okej. Okay. Men ganska skummelt att någon har börjat bli så drittlig av övergrepp här inne. Det förstår jag. Jag hörde det där när du pratade med Frode. Du hade fått gå in i någon sån sluss och så hade du inte fått komma vidare och så kom det muslimer i samma slussen. Ja, det var jag ensam. Ja, okej. Okay. Jag skulle ned på besök. Det var väl till om det var Unni eller om det var pappa och lillasyster, det husker jag inte. Men det var när jag var på boendet så skulle jag och då går vi ju själv fra boenheten og til besøk og greier som er i andre enden av fengselet. Ja. Og da måtte jeg først stå opp og vente, så ringer jeg på, så sier jeg, jeg har besøk nå, skal dere låse opp snart? Ja, det måtte bare gjøre klart da, sånn at ikke jeg møtte på noen. Og jeg går da ut av avdelingen, ned trappa, og inn en dør, og inn i et lite rom liksom, og så skal jeg åpne neste dør, for da sitter jeg med og ser deg på overvåkningskameraen, og så åpner den døren etter hvert som du kommer bort til den. Ja. Og plutselig så døra foran meg stengt, og jeg prøver flere ganger at den stengt. Og så ringer jeg på, for det en sånn calling ved siden av døra der, så hører jeg hva skjer. Dere må øpne din dør og se at du vil ha meg. Men i det jeg står og venter på at callingen skal bli svart, så er det bare klikk bak meg. Og ut der så kommer det 4 somaliere som har stått og skriket at de skal drepe meg. Men så kan man, herregud. Nei, jeg låst inn i et rom på... 3 ganger 2 meter, mener jeg. Hur gikk det da? Nei, det gikk jo bra da. Men, de kan ikke gjøre så der. Nei, det... De har jo ingen koll. Når de vet at de vil drepe deg, så kan de ikke släppa in dem i samme slutt som deg. Det går jo ikke. Jeg fikk en konvolutt her fra en person. Den 12. mai er den stempla hos posten. Og det var en sånn diger boble luftkonvolutt. Og ja. Der så lå det bare et A4-ark, så jeg tenkte det var litt voldsomt for bare et A4-ark, liksom. Ja. Men når jeg ser ut da på brevet, så er det jo frankert for 130 kroner. Ja, da er det noe mer som har vært. Ja, så spør jeg meg, hva mer er det som har vært oppi her da? Nei, der hadde det visst vært en bok da, som jeg måtte ta ut for å se igjennom. Ok. Den boka, den fikk jeg nå allerede, nå har jeg skrivet opp, men, skal vi se, jeg har skrivet opp hvertfall. Men uansett da, det siste, jeg har fått 2 kort fra dere. Ja. Det siste kortet fra deg, det var jo signert 24.4. Ja. Det er tansen. Og der var det en bok, den har de tatt ut. Eller du refererer til en bok. Ja, det skal være en bok i. Ja, det står ikke på konflikten at de har tatt ut noen bok eller noen ting. Men jeg da konfronterer deg med dette her. Som jeg sier, nå er det en som har postlagt et brev 12. mai. Den boka, den har jeg allerede fått og har på cella mi. Ja. Mens Annelie og Ronja har sendt meg et brev 24. april. Men den boka har jeg enda ikke fått. Nei, det kunne de ikke svare på.
Vad fan tror de ska vara inne i boken då, eftersom det tar så lång tid att få den? Ja, vilken bok var det, husker vi? Ja, det, jag köpte en finsk bok. Det är en som heter Basilinna. Det är en av de mest komiska böcker som någonsin skrivits. Mm. Den heter Kollektivt självmord. Och den är otrolig. Ja. Jag tänkte du skulle få skratta lite. Och det är så fick lika någon jullovlig bok. Ja. Ja. Och det, när jag bara tog det med den på gången, så trodde hon att det kunde vara en bok som heter Kollektivt självmord. För den såg hon att var skannat in här om dagen. Men ja, den var inte gått igenom ända. Ja. Så jag menar, det är grejt nog. Då har vi i hvert fall lokaliserat. Men jag vet inte om det är boken, men det kan hända där den. Men vad är förklaringen? Att den tar en månad och ger mig det brevet och den boka. Ja, det är folk har sett med brev och böcker en halv, nästan en månad efterpå. Ja. Och de breven och boken har jag allerede på sälja. Ja. Ja, det kunde inte husvara på då. Det är ju helt sjukt. Jag gick även in förra veckan och ansökte på nytt om att vi ska få besöka dig eller videosamtal. Men jag har fortfarande inte fått något besked. Nej, och det sa jag också, för det kom den på nytt om här förra uke. Mm. Och jag skulle ha mig till att skriva på. Så sa jag, men jag har ju svar på detta 2 eller 3 gånger. Samma är det bästa. Så han har svart på 3 gånger att jag vill ha besöka. Men de kommer ju inte. Ja, det är helt sjukt. Nej, det har ju inte dem något svar på. Det har ju inte dem något svar på. Nej. Så, nej, jag bara tänkte att jag skulle säga, för nu är jag på jobb, så jag konfronterar mig med det till gången här. Mm. Att du har ju fan mig lystlöner. Du är ju på kant till psykopat. Det är psykopater som sitter och ljuger om andra för så att pröva att överbevisa offer om att det är offer som ljuger. Mm. Ja, det var jag som ljugde då, och det var inte mått på att säga, vad är det jag ljuger med? Ja, det kunde inte ta i fällskap. Så säger jag, varsågod, jag upplever tjänstesplikten din. Men att du sitter och skriver i kompis att jag ljuger något helt extremt som var att du brukte för att du inte har satt dig i jobben din och vet vad som har skett, det är nog inte svar på det. Mm. Och så då konfronterar jag mig, och tror jag går på antibiotikakur 3 månader efterpå. Varför tror du jag säljer mig full av plaster och sårsalver? Ja, eller hur? Ja, det visste inte han. Ja. Nej, kanske du ska checka ut det då, för ja, du säger att jag lever. Ja. Så nej, nu då hänger de andra betjentene seg på då. Da kom jo andre betjentene her og mente at jeg hadde snakket med en annen betjent da, om henne, om selvmord, og refererte det. Så sier jeg, men det er jo så da. Hva gjør du der og sitter og gjør meg? Mm. Det er Stasi-metoder, ja, eller? Nei, det begynner å bli langt. Nå har jeg besøk natten i klokka 7, så får vi bare se da. Om de kommer og henter meg, eller ikke om de klarer å koble opp for vanlig, så glemmer de det jo, eller så klarer de ikke å koble det opp. Jeg har fått vite det at internet er... Så det ville da si at alarmsystemet mitt, det er jo flott ut. Samtidig som at det står et 12 akvarium der, med fisk som lyset styres av timer, og foringsautomater styres av timer. Ja. Jeg var inne med kontaktbetjent for å ringe til Ella i går for å få den opp i dette her, men da var den stengt fordi det var søndag. Mm. Men den sa jo at den var åpen i hele dager og ukedager og alt min siden her. Så den skal jeg prøve å ringe på nytt igjen i dag. Mm. Og da ringte til og med han kontaktbetjent tilbake på callinga og sa da at han hadde ordnet at jeg kunne ringe på den trådløse telefonen her. Mm. Jeg kommer ut i dag og skal ringe. Nei, da har han skrivet første virkedag, og i dag er ikke virkedag, så jeg må vente til i morgen. Så sier han, fiskene mine står og dør, og leiligheten min står uten noe alarmsystem. Mm. Jeg har ikke innboforsikring, det er ganske prekært å få fikset. Nei, jeg må bare ta det i morgen, jeg må bare ta det i morgen. Ja, de är sådana med flit mot dig. Det är helt uppenbart. Ja. Klockan 1 så spurte jag om att få ringa advokaten. Och då fick jag besked om att det var en föran mig i kö. Nu klockan 6:30 så har jag ändå inte fått ringa. Så jag sitter där. Kan jag få ringa snart? Eller för nu är det 6,5 timmar sedan jag spurte. Och då var det en föran mig i kö. Ja, varför jag hade spurt på nytt igen? Det är sjukt. Ja, men det ska inte vara nödvändigt om 2 vuxna folk snackar samman. Nej, det ska inte behövas. Är det samma som är på jobb något som är på jobb där? Ja, nej, som suttring kan jag inte höra på, så bara lägger jag på. Ja, men herregud alltså. Men måste jag spara suttring? Jag försökte förklara dig varför jag inte hade varit ute i fällskap. Det har skrudd upp värmen på cellen min, så det är 27,5 grader inne på cellen min, och känner du? Mm. Det är lite vanskligt att få sova. Ja, ja. De andra, de har 22 grader på cellen, och för jag är ju nästan 28 grader på cellen. Och då är det så varmt att jag sliter med att sova, så jag måste bara sova när jag får sova faktiskt, så som det har gjort det. Mm. Hur kan du mäta temperaturen i cellen? Vekkeklokka som vi kjøper på butikken, den har sånn temp nede i hjørnet. Ah, smart. Så den tror jeg at vi ikke, det tror jeg ikke de visste om, for da hadde de ikke skrudd opp varme til nesten 30 grader, da. Mm. De gjør noe flip, altså jævlas.
Ja, jeg har jo vist dem dem når de har kommet med medisiner under, så jeg har vist at den har stått på 27,2 grader og sånn. Mm. Og så har jeg, når da samme menneske har vært på jobb igjen, så har jeg tatt med meg klokka ut i fellesskapet. Mm. Og satt med der, og så visste den klokka der, og så sier jeg, hvorfor, det jo ikke det at klokka vi har ødelagt, for her ute så det 22 grader. Nei. Ja, han så det, han skulle rapportere det. Det nå en måned siden. Og ingenting hender. Det så varmt inne på cella her, at de kom inn her på en 4-timers periode eventuelt, så kom de inn 6 ganger, fordi da hadde det gått alarm på varmegang i ventilasjonsanlegget. Ja. Så det var kun på min celle. Ja, det bare i din celle. Ja, så merkeligt da. Det ganske åpenbart at de vil jævlas med det. Ja, nei, det, for, ja, vi är ganska intresserade av är det massa kvinnliga eller massa med det kvinnliga vakter på de där avdelningarna också eller hur? Ja. Ja, och de har du sett hur de behandlar hur är de mot muslimska fångar där? Är de trevliga eller? Ja, de var ju det mot alla pedofiler och allt från psyke, vet du. Mm. Men nu har de ryddat den sidan här då så nu är det inte någon muslimer här längre. På den 17. mai så gadde jeg ikke mer, så da gikk jeg ut av cella. Det var første gang jeg gikk ut av cella siden angrepene i Eidsberg. Og de angrepene i Eidsberg skjedde jo første måned, så jeg har sittet på cella i full isolasjon i tre måneder. Det faen ikke normalt. Nei, altså, du kommer til å få sjokk hvis du hadde visst hvem som satt på avdelingen her når jeg kom. Men jeg har jo ikke lov å si noen navn. Nei. Nei, det vet du. Nei, men jeg vet hvem det er. Ja. Og de kunne ikke vare ta sikkerheten min i Eidsberg. Nei. Så derfor sendte de meg på avdeling sammen med han. Er ikke det logisk? Det er veldig logisk. Han er jo jettetrevelig. Ja, nei, det er så håpentligst at de prøver å få tatt livet av meg, ikke sant? Ja, det gjør du. Det gjør noe slikt. Nei, det får jeg jo ikke inn. Nei. De sletter jo derfor ringelista mi også. Ja. Men plutselig så får jeg en brev fra Frode med tegning. Der det står grillings med Frode og Marius. Og så brenner jeg en koran i midten. Den skal jeg få lov å få inn da. Ja. Jeg hengte opp her på veggen, og det jo flere butikker som spør om det jeg som har tegnet. Nei, ja, det flere butikker. Ja. Men jeg har fått inn med post, og det masse kikke på at jeg har fått inn den med posten. Men det virker som at jeg har vært så stille og rolig nå, at det ingen som har prøvd å drepe meg. Det var en på avdelingen her. Men han skjønte at det virket mot sin hensikt, så han ba jo selv om å bli flyttet vekk. Mm. For når han drept en dritt og grei, så satte jeg meg bare på munnen ned på bordet hans, ja. Men det virker som at jeg har vært så stille og rolig, det ingen som har prøvd å drepe meg, fordi vi sletter inn den tegningen her med en glipp, for Marius er sikkert dum nok til å henge den på veggen, ja. Og hvis muslimene ser det, så blir det bensin på ja, den. Exakt, det var sånn han tenkte jeg. Mm. Ja, altså, jeg sier det. Annars hadde du ikke fått den. Ja, jag hörde ju om ett torsen att de, du fick inte ens behålla den där hon hade printat ut från Facebook alla hälsningar till dig. Ja. Nej, den måste genomläsas. Kunde ha den. Inte få någon som gav mig en upptur. Du hade också ringt en gång och först och spurt om man kunde ta med ett vi med på två aviser och fick ja på det när jag kom så bra för att det. Mm. Och du säger det att du har sett flera brev med bilder. Ja. Nei. De eneste bildene av Milla jeg har fått de to som jeg hadde med seg den dagen. Bildene fikk jeg lov å ta med meg inn. Ja. Og jeg har nå spurt både de som perfektene som styrer med tingene våre. Så jeg har spurt betjentene her flere dager på rad. Jeg har ikke så fint jeg fikk bildene eller de brevene som hun har sendt. Mm. Nei, takk vekk. Så det kommer til å bli artig når jeg kommer ut da. Du får en hel sekk da, vet du. Mm. Nei, det var på dette merket. Det merket på fengselet. Det virker som at det mye lettere for dem å skylle på at det de har blitt borte i postgangen, og så kan man slippe det i postkassa, nei, i soppelkassa. Men penger, mm-hmm. Der er det kontoutskrifter å referere til, ikke sant? Det kan de ikke ha fått. Jeg vet ikke om jeg har fått mer enn det jeg har fått, men pengene virker det som at kommer regelmessig. Mm. Men post, det kan man, der har man ikke noe bevis, ikke sant? Så der kan man bare si at det har blitt borte i posten. Vet du, vi kanskje skal be å skikke rekommenderet brev til deg. Da kan de ikke ha bort det. Nei, for det er ifølge meg også, det var jo så mange som hadde sendt brev. Jeg vet også om masse med folk som har skikket til det. Ja, det bare borte. Jeg har aldri fått det. Jeg har fått 10 brev fra Unni. Ja, ett brev fra Ellen. Det brevet fra Ellen, det hadde de jo sendt til retur, så du sendte ja. Det på nytt igjen. Ja. Det fikk jeg. Jeg har fått 10 brev av Frode. Ja. Ett fra Ken Morten. Tre fra Lisbeth Kirken. Mm. Ett fra Hanne B. Kolde. Ett fra Gunnar. To fra deg og Ronny. Mm. To fra Vigdis. Mm. Ett fra Åse Karine. Tre fra Ann-Kristin. Ett
fra Mette Thorsen, et fra Heidi og Thor, et fra Veslemøy og et fra Lisa. Ja. Så jeg har fått en, ja, 30 brev, og 20 av dem jo fra Odo og Unni. Mm. Det 10 brev utenom jeg har fått. Ja. Så. Nei, jeg får bare bort på besøk med Unni. Jeg bare synes det var litt artig. Ja. Er det noen du ønsker for tilsendt? Noen du behøver? Nei, det er ikke. Det blir jo bare borte. Ja, det er sant. Det var en som hadde spurt om å skulle kjøpe klær og greier, og da hadde Mette sagt at sett over penger, for det virker som penger det eneste som kommer frem, og alt annet, det bare mister det, ja. Og skylder på posten. Ja, da skal vi si rett i følgende. Sånn. Men det er jo trist da, for de som sitter og bruker tid og penger på å sende bøker og blader og sånn, mm. Og så kommer det aldri frem. Nei, jo, det er sant. Men det säger ju en hel del. Det här ska ju avslöjas hur det där systemet funkar, för det är helt ruttet. Ja, och när de har brukt en månad på det brevet från deras, så är ju förhoppningsvis löslappat för den tid. Ja. För det kommer fram. Men ja. Som sagt, den med ringen nå ska avhör, för det är ju 2 anmälningar från Eidsberg fängsel. Och det är ju fullbildning. Jag blev dömt för den som Ronny blev frikänt för, blev jag dömt för. Ja, det är helt sjukt. Så då lägger de på den, ikke sant? Ja. Da har de en måned til å få det andre opp i retten, og får de det opp i retten, så kommer jeg ikke ut i år. Hva er den andre anmeldelsen? Det er den som du ble frigiven ifra. Ja, men den andre enn? Den andre videoen. Ja. Den ble jo helt dømt. Og mamma, når vi fikk høre dette her, ble jo helt bra seg, for som du sier, hun har jo den som elev på skolen. Mm. Og han har fått inn så mye penger da, etter denne hendelsen her, at han ble sendt på kostskole til staten nå. Mm. Så han ble rik på det? Han hadde over 400 000 bare på spleisen, og jeg delte den. Og de i retten, de visste jo ikke hvem jeg var. Og dem, alt de hadde fokus på var at det hadde vært press den første uka. Mm. Jeg delte meg jo over en uke etter. Og det presset hadde vært på Facebook og Instagram. Jeg har jo ikke Facebook, nei, Snapchat og Instagram. Jeg har jo ikke Instagram engang, eller Snapchat engang. Mm. Og som jeg sa til advokaten, det hørte ut som var faren til offeret da. At jeg var en av disse 16-åringene som hadde delt gjennom Instagram, så jeg sier til Håken at nei. Du må jo få fram hvem jeg er, og hvor jeg har delt noe der. Mm. Og han også svarer at han hadde ikke visst at det var sønnen hans, hvis ikke han hadde blitt fortalt det. Men dommeren mente at hun kunne kjenne en kanal. Da, hvor da til og med far sa at det er rart, for det er Kay Bondo han går på, så... Mm. Men ja, jeg ble dømt. Vi er ikke like for loven her, er vi ikke? Nei, ja, du sa at han hadde tatt et tiltale mot 4 stykker. Alle var henlagt med intet straffbart forhold før de kom til retten. Og det var fokus på at den var delt flere tusen ganger. Men som jeg sa da, hvorfor det kun jeg som sitter på benken her hvis den delt tusentals av ganger? Ja, eller hør. Hvorfor sitter ikke de som du har fått ut tiltale mot sammen med meg her? Mm. Hvorfor er det blitt henlagt der? Hvordan kan det være lovlig at du deler en video, men straffbart at jeg deler en video? Ja. Men det kunne jeg ikke svare på. Han var mer opptatt av å sammenligne dette her med spredning av barneporno og hevnporno. Ja, men det kan... Herregud. Jeg sa... De hadde ikke noe tidligere rettspraksis på dette nei, her. Så da sammenlignet vi med hevnporno og barneporno. Så jeg ble jo bare sitter og sitter. Så jeg synes jeg sier, hva er faen all denne snakken om denne griseriet? Det er noe helt annet. Hvis jeg reiser meg nå og slår aktor eller dommer, så kan vi jo ikke likestille det med dyremishandling, kan vi det? Men altså, et moment til da. Han som bedrev den volden der mot den gutten, han jo har jo delt videoen. Ja. Det var en feiltagelse, det var en glipp. Ah. Fordi telefonen hans var knust. Han hadde egentlig bare ment å dele den til et fåtall av venner, skjønner jeg. Ja. Men telefonen var knust, så det var en feil. Så jeg reiser meg opp og sier at hei, det her er bare rein løgn, og det er straffbart å ljuge i retten. Jeg har et videoer fra den gutten her som han har delt fullt offentlig. Så det her er ikke noe tilfeldighet. Mm. Bare fikk beskjed om å sette meg ned igjen. Det er så åpenbart at de vil knekke deg. Hva du enn gjør... Ingen, du blir dømd för allt möjligt som andra alla andra kommer undan med. Det är som menar att jag har inte infunnit mig med domen då och jag har inte visat anger. Men varför i helvete ska jag visa anger? Jag har inte gjort något straffbart. Nej, det var inte. Nej. Det blir ju det samma som hvis du får en fartsbot. Så varje gång jag ser dig bak ratten i en bil så legitimerar det att jag kan ge dig en fartsbot. Ja, det är bra liknelse. Ja. Ja, du får... Nå har de blitt å skrive rapport på de som sitter og hører på oss. Ja, precis. Jeg har opplevd at ordet avlysning på alle samtaler, skjønner du? Ja. På trusselbildet, overveide ubehaget dere hadde med å bli overvåket. Eller på mor. Jeg vet ikke hvem trusselbildet de snakker om i. Nei, det...
Nei. Alt ble avbrutt, da. Ja. Nei, men det var fortsatt snakket med dere. Ja, det samme. Ta hand om deg, Marius. Vi tenker på det varje dag. Ja, tenker på dere også. Ja, vi skal ta igjen det her når du kommer ut. Mm. Ja. Kjempe på, stå på. Det gjør vi. Hej då. Ha det bra. Hej.